Den hellige grals gåte. En reise inn i det ukjente. Dette er en reise som vil ta oss gjennom århundrene og utforske legender, myter og historien selv. Venner av det mystiske, er dere klare for et eventyr? Et eventyr som vil ta oss til de mørkeste og mest fascinerende hjørnene av menneskets historie. Vi skal dykke ned i et puslespill som har fascinert mennesker i århundrer, Den hellige gral. Denne mytiske gjenstanden har vært kjernen i utallige historier og teorier. Bare ved å nevne den tenker vi på riddere, konger og hellige relikvier. Men hva ligger bak disse bildene? Hvilke hemmeligheter skjuler de? Men hva er egentlig gralen? Er det en fysisk gjenstand, et åndelig symbol, eller kanskje noe mer? Svaret er ikke enkelt. Noe virkelig eller en idé med en dypere mening. Gjennom historien har gralen blitt tolket på mange forskjellige måter. Bli med meg, og sammen skal vi avdekke dette eldgamle mysteriet. Vi vil utforske gamle tekster, besøke historiske steder og snakke med eksperter. Jakten på Den hellige gral tar oss med på en reise gjennom historie, myter og tro. Hvert steg bringer oss nærmere forståelsen av dens sanne betydning. Fra de tåkete landskapene i det gamle Britannia til middelalderens klostre har gralen fascinert og skapt debatt. Den har blitt ettertraktet av konger, riddere og eventyrere. Dens kraft sies å være enorm, i stand til å helbrede, gi evig liv, eller til og med forbinde oss med Gud. Men hva er den egentlig? Det forblir et mysterium. Bli med oss på denne reisen, og kanskje, sammen, kan vi løse Den hellige grals gåte. Den evige fascinasjonen. Hva gjør gralen så spesiell? Hvorfor har denne tingen, ekte eller innbilt, fanget vår fantasi så lenge? Fra Arthurs legender til moderne filmer har gralen vært et symbol på mystikk og kraft. Svaret ligger kanskje i hvem vi er som mennesker. Vi tiltrekkes av mysterier og historier som lover dype åpenbaringer. Vi vil alltid vite hva som ligger bortenfor, hva vi ikke forstår. Dette ønsket om å utforske det ukjente er en fundamental del av menneskets natur. Gralen representerer det ønsket, den søken etter noe større enn oss selv. Det er et symbol på jakten etter sannhet og mening i livene våre. For noen er gralen begeret som Jesus brukte under den siste nattverd, fylt med hellig kraft. Denne gjenstanden blir en håndgripelig kobling til det guddommelige. For andre er det en måte å snakke om åndelig opplysning, visdommen eller perfeksjonen som vi aldri når. Det er en metafor for vår indre reise mot forståelse og fred. Uansett hva det måtte være, minner gralen oss om at det alltid er noe mer å søke, noe som driver oss fremover. Den inspirerer oss til å fortsette å utforske, til å ikke slå oss til ro med det vi allerede vet, og til alltid å søke et høyere formål i livene våre. Det hellige begjæret og mer tolkninger gjennom tidene. Gjennom århundrene har Den hellige gral fanget fantasien til mange kulturer, og forvandlet og tilpasset seg troen og verdiene i hver tidsalder. Historiene om gralen har blitt gitt videre fra foreldre til barn, og endret seg litt med hver generasjon. Hver historieforteller legger til sin egen vri, som gjenspeiler bekymringene og håpene i sin tid. Fra de tidligste beretningene til moderne versjoner har gralen vært et symbol på mystikk og kraft. I middelalderen ble gralen assosiert med Kristi blod, landets fruktbarhet og løftet om evig liv. Ridderne og søkerne på den tiden så i gralen en guddommelig forbindelse, en hellig gjenstand som kunne gi velsignelser og velstand. Jakten på gralen var på mange måter en søken etter frelse og forløsning. Forfattere som Chrétien de Troyes og Wolfram von Eschenbach plasserte den i sine historier om kong Arthur, og gjorde den til et viktig symbol på hva ridderne søkte. I historiene deres var gralen ikke bare en gjenstand med kraft, men også en test av mot og renhet. Ridderne som søkte den, måtte demonstrere sin edelhet og hengivenhet. Med renessansen begynte gralen å få en mer symbolsk betydning, som representerte jakten på kunnskap og sannhet. Tidsalderens tenkere så i gralen en metafor for opplysning og oppdagelse. Jakten på gralen ble en intellektuell søken, en reise mot forståelse og visdom.
Noen alkymister trodde at gralen var de vises stein, som kunne forvandle det vanlige til noe ekstraordinært. For dem representerte gralen høydepunktet av studiene deres. En gjenstand som ikke bare kunne gi materiell rikdom, men også en dyp forståelse av universet. Jakten på gralen var i denne konteksten en søken etter perfeksjon og transcendens. I dag fortsetter vi å snakke om gralen, og inspirerer nye ideer i kunst, bøker og film. Fra eventyrfilmer til fantasy-romaner forblir gralen et kraftig symbol på det ukjente og det uoppnåelige. Dens arv består og minner oss om at søket etter noe større enn oss selv er en fundamental del av den menneskelige opplevelsen. På jakt etter den tapte skatten, fra konger til omvandrende riddere. Jakten på den hellige gral dukker ofte opp i bøker og legender. Fra kong Arthur og hans riddere av det runde bord til virkelige personer som kong Philip IX av Frankrike har mange lett etter denne mystiske skatten. Noen ville ha makt, andre ville få tilgivelse for syndene sine. Men alle ville vite hva dette mysteriet var. Historien om fiskerkongen, vokteren av gralen, såret og svak, er en god metafor for hva vi søker som mennesker. Gralen representerer kuren for våre sår, svaret på våre dypeste spørsmål. Men å lete etter den kan være farlig og krever ofre. I middelalderen var ikke gralen bare en legende, men noe veldig viktig for troen og folket. Den dukket opp i malerier, skulpturer, glassmalerier og illustrerte bøker. Katedraler og klostre ble steder der den ble søkt, og relikvier som sies å være knyttet til gralen, tiltrakk seg pilegrimer fra overalt. Gralen representerte Guds nåde, løftet om frelse og forbindelsen mellom jord og himmel. Å se den i middelalderkunst minner oss om troens kraft og fascinasjonen for mystikk som folk alltid har hatt. Selv om middelalderen er over, er gralen fortsatt med oss. Vi ser den i kunst, litteratur og film. Den inspirerer nye ideer og gir næring til fantasien vår. Forfattere som Dan Brown og Umberto Eco har skrevet om myten om gralen i romanene sine, og reist nye spørsmål om hva den er og hva den betyr. Finnes gralen virkelig, og venter på å bli funnet et fjernt sted? Eller er det bare en idé, et symbol på vår egen søken etter mening og noe større enn oss selv? Kanskje svaret ikke ligger i selve gjenstanden, men i reisen vi tar for å finne den. Til slutt er søket etter gralen en indre reise. Den får oss til å tenke på hva vi ønsker, hva som motiverer oss, og vår plass i universet. Hva er det vi egentlig leter etter i livet? Rikdom, makt, kjærlighet, visdom, indre fred. Gralen kan representere alle disse tingene, avhengig av hvem som søker den. Gralens sanne kraft ligger i dens evne til å inspirere oss, til å minne oss på at det alltid er noe bortenfor det vi ser, noe som kaller oss til å fortsette å søke, til å fortsette å vokse. Å søke etter den er en endeløs reise, en mulighet til å bli kjent med oss selv og verden rundt oss. Mysteriet om den hellige gral lever videre. Dens historie, full av gåter og forvirrende detaljer, inviterer oss til å stille spørsmål, til å undersøke og til å danne våre egne ideer. Hva betyr gralen for deg? Tør du å bli med på søket? Del dine tanker, dine teorier og dine egne ideer om myten om gralen. Mysteriet fortsetter.